Det er Liv Kultzow som snakker, og forfatter er mitt yrke. Min yrkestittel er forfatter. Om en uke skal jeg legges inn på Riksen for en hjerneoperasjon for Parkinson. Jeg tar den operasjonen. Det er den som skal redde romanen min, holdt jeg på å si. Det har vært forferdelig dårlig. Jeg er litt bedre nå. Det dette handler om, det er et møte mellom en totning og en bærumstamme. Ja, det er det. Den som forlater alt, det er nesten sånn som Nora kaster seg inn en trailer og reiser vekk. Folk får sitte der med og gruble. Hva er diktet og hva er sant av dette vanvittige historien? Det har jeg ikke tenkt å si noe. Nydelig.